Ærede president. Denne debatten handler altså ikke om institusjonene. Den handler heller ikke om de som jobber ved disse institusjonene. Den handler om de som har bruk for tjenestene som tilbys ved disse institusjonene. Det er greit å ha med seg det. Det handler om å sikre at de som trenger hjelpen med å håndtere sin rusavhengige og psykiske helse aller mest, får den hjelpen de trenger innen rimelig tid og det tilbudet de har behov for. Regjeringspartienes representanter snakker om de som sitter nederst ved bordet, men ser ikke ut til å ta inn over seg at det er nettopp de som rammes av denne skrotingen. Man ser heller ikke ut til å ville ta inn over seg at uansett hvilke retoriske grep man forsøker seg på, så er valgfriheten til de som har minst økonomiske muskler som vil rammes av dette her. Det er også paradoksalt når flere av innleggene fra dagens politiske flertall i forrige sak viser til behovet for å møte de med rusutfordringer der de er, og de behov de har samtidig som de i denne saken vil fjerne denne valgfriheten som nettopp sikrer dette. I løpet av de siste halvannet året har jeg vært ved flere av institusjonene i Telemark som tilbyr denne valgfriheten som regjeringen vil skrote. De mennesker jeg har møtt og vært i samtale med, uttrykker sin takknemlighet. Ja, noen av det er til og med medlem av Arbeiderpartiet. Skulle ikke tro det. Og de uttrykker en viss begeistring for den valgfriheten som har gitt dem mulighet til å få et bedre liv. Representanter fra regjeringspartiene snakker om kvaliteten på tjenestene som leveres, om avdekte feil og mangler. La oss begynne med kvaliteten. Dersom kvaliteten på de tjenester som leveres ikke er god nok, så vil jo disse tilbudene naturligvis ikke velges. Man finner feil og mangler ved alle institusjoner, også de offentlige. Hensikten med tilsynsmyndighetens arbeid er å avdekke feil slik at de kan korrigeres. Det gjelder alle aktører, som sagt også de offentlige. Her snakkes det også om at regningen blir sendt til det offentlige, men man ser ikke ut til å ta inn over seg at denne regningen sendes ikke uten behandling. Det vil også bety at det offentlige avlastes for antall behandlingsdøgn. De blir avlastet slik at de kan ivareta andre tjenester, og dermed blir det totale tilbudet de som trenger helsehjelpen bli bedre. Og så er det slik at evalueringen av fritt behandlingsvalg viser at de som har benyttet seg av ordningen har fått kortere ventetid, og evalueringen fremhever at fritt behandlingsvalg har bidratt til økt valgfrihet og mangfold. Noe som er etterspurt. Det slås fast at dette oppleves som svært viktig for noen pasienter, særlig innen psykisk helse, rusbehandling og rehabilitering. Til slutt, dersom dette er en seier, så er det en pyrisk seier. Det er en seier for retorikken og ideologien. For de som trenger denne valgfriheten aller mest, er det ingen seier. Takk, president.